Badet i Bergen står ferdig, til glede for borgerne og for badesak, svømmesak og livredningssak. 7 millioner har det kostet, men det er ingen annen luksus enn det grønne vannet i bassenget, blir det meldt. Herlig, sommervarmt, havgrønt sjøvann. I lekre omgivelser ble åpningen en feststund, med ros til alle hold, og glade taler av folk som har stått for strevet. Små og store svømmer var på bretten i stilig oppmarsj for å gi honnør til dem som har gitt dem badet, og de var ikke sene om å vise hva de akter å bruke det til. De spratt og stupte så spruten sto fra alle brett og fra alle bredder. Bergens bad er nytt og flott, og et av de mest lettsvømte her i landet.